Jeg har tvær salmabøker. Eina gamla og eina nudja. Den fyrre fikk jeg til jeg var helt lytel, øren flotjer. Men fra 1973. Den nudjara, hon fra 1991. Jeg har alltid hettet han som vi har brukt i det. Så det til at jeg hørte øyne for 2 år siden fra onkelen som fortalte meg til at det har brukt salmer i salmabøkene. Han nevnte salmer til Michael Ritchie, det som nevnte det for meg. Og jeg har så spurt han nærre til hver salmer til og han har så sagt meg det. Og jeg har vist deg om det. Hvor står brøyta salmer til Michael Ritchie som han har vært og innenfor 1800-talen eller ta. Jeg vet han gav han sier man til å sere kjentur salmer. Nummer 104 i nødje salmerbøkene. Her stendur ut i gamle. Jeg vet han gav han sier man ut i gamle. Ta ørn og ulvar koma nær. Han verger teg så vel tjasser. Og nei, han aldri svitja vil, men fegin legger luive til. Hette fra Johannes 12. Ta ørn og ulvar, altså ulver, hver er sånn ulveren? Det er Satan. Ta kjenner øyne hver som kjenner sånn av Bibel. Johannes 12. Men han som er en løyesvøyner og ikke hiren, hvers egn og seiner er ikke. Sørst du, og Johannes 12 tåsar Jesus og luknens om seg sjálvan som en gau hiran. Hvers egn og seiner er ikke, ser ulven koma og fer fra seinen og flutjar, og ulveren fengar tar og spjæger seinar. Hatt er sørste enda Satan. Det visste Michael Ritchie, han har vært en bibellesande med, han har byggt sånne salmer av biblene. Så kom han ekkert klottar til, omkring som bispor setter at revidera og etterhitja alla salmane. Men som slett overhøver seg kjenner sånne bibel, som er valgter av aurøtten, inn i okkur kyrkjur og angstane. Og så kom han der opp her at de slipper pilka av salmane. Og så skriver der ørn og ravnur koma nær. Så det heter fullkomlig naturligt, heter utanfor Bibeln. Ja, da vil jeg gjøre det mer først. Vi tar ørn, vi tar ravnar. Vi tar ikke ulvar i førjen, hoksa der. Ulvar, det har vi ikke i førjen. Heter føreska salmabøkken. Ja, hun skal bygges av Bibeln, at tykkere kavøytene klottar. Hun har vært bygd av Bibeln. Til det som Michael Ritchie har gjort. Han har kjent sånne Bibel, han har lyst sånne Bibel. Ørn og ulvar. Ja. Hatt var annar. Hinn salmen som vi får snakke om til Salmer 305, til òsne øyn som Michael Ritchie har ist. Han 305 i nødje salmabøkene, og 244 til gamle. Og Michael Ritchie har ist såles i vers 2. Fægir veit mer fasta tru, fremsta alid mot virtu. Fastan halt med tær og tja, fettlur enn öll veren fra. Hva mestjer at her at öll veren fettler fra? I tid til at om så öll veren fettler fra Herren og Gode, fra Jesus Kristi, fra kristne og trunne, så sier han at fastan halt med tær og tja, halt to mer fast, at jeg ikke fattler, om så allar heimeren fettler fra, fettler enn öll veren fra, la meg ikke falla fra. Til det som han sier her. Og hette er vi godt trunna gjerra. Hette byggest av Bibelna. Bibelen tåsar frafall til nekvastane, og han sier hva babsaner ligger for til kun. Så kom humanistane her og forpurra salmen som Michael Ritchie. Tar sier, fettler enn mer veren fra. Så tar sier
menneska mer fettler enn mer veren fra, hva merker det? Ja, om så veren fettler fra mer, hva merker det? Det merker om vi så vil sviken av at lære verene. Hatta sitter te i sentrum, som om alt dreier seg om te. Fastan halt med tæri tja fettler enn mer veren fra, hatter au bibelst, hatter humanistiskt. Fettler enn mer veren fra. Nei, hatt var ikke det som Michael Ritchie irste. Han sier fettler enn ødl veren fra. Tykker jeg kavhøyten og lorstenda klotta trumpar. Ja, så jeg tror at jeg vet hvordan det er, så har vi skilt meg fra det kun ødlun, jeg vil ikke ha vi til å gjøre. Jeg kjennes det ikke vi for alt kanskje. Hun kan ta og vende om alt som hun er. Og jeg har tøyt King James, og her kommer ånden av pilka ved henne. Nekrand hui. Det har vi det slett ikke rett til. Tid som har pilka ved salmer, som Michael Ritchie, det har vi slett ikke rett til. Han er ikke større. Her stender hans navn. Salmerne som stand i gamle salmabøkene, til salmer som Michael Ritchie. Heter salmer som omkring kavhøytner, avlistner, bibelser analfabeter hava pilka ved i. Og forpurra hansara salmar og branglador. Det slipper ånden av brangla førske King James. Nå leser jeg i Suje 2, og i forårene til førske King James. Hatta kommer stand i ødlun utgavene av førske King James. Tøyaren gjør ikke løyve til å brøyta år, stavsetting, tegnsetting, edla neka som helst. Kvørstje nu, oi heldur nekrant hui. Ma god halge anden drepa til, du gjerst. Gjerninger apostlana 5:5. Henta avværing skal standa åra ratt og i öllun utgavun av FKJ. Så at brøyda dit førske King James, så dreper halve anden ikon. Og man bare gjerra det. Vi leser her i Gjerningen Apostlana 5, men Petur sier, Ananias, hvor hever Satan fyllt ut hjärsta, at likva fri halkandanon, og at halda attur parst av virunen av hjørene. Dette kan lese alt. Men en avusur med vår nevndur Ananias, visa fyru konusøyne, selte øyne åken, og helt attur parst av virunen, hans kona øysne verande løgnlig til tess, og kom vi øyne av som parste, og leie til vi føtter apostlene. Men Petur sier, Ananias, hvor hever Satan fyllt tutt hjärsta at likva fri halkandanon, og at halda attur parste av virunen av gjørene. Medan hon var verande, var hon ikkje tunn egna, og etter at hon var selt, var hon ikkje ui tunn egna måtte. Hvor hever tu gite, henda lot, og hjertatøynun. Tu hevurst ikkje logi fyrir mannen, men fyrir gode. Og Ananias, høyrande hesi år, fell niur og gav opp andan, hette det verset som vittnei til. Og mykje løtte kom av allart høyr som hørte hesa lote, hvor døyan, god drepan. Og tar unge menner røstust, valde han, og bør han ut og gjør av han. Og det var omløy skøy og at trutjar tøymar 18 år, ta i kona hansara, og vitande kvett var gjørst, kom inn. Og Petur tok låra vi henne. Si mer kvart ditt selv du gjør for så mykje. Og hon sier ja, for så mykje. Ta sier Petur vi henne. Hvordan det at det var samst saman av frøsta anda herrans? Så i føtter torra som hava gjerra mantøyn, vi dittnar, og skulle bæra til ut. Ta fell hon niur bøynan vegin vi føtter hansara, vi hansara føtter omskylda, og gav opp andan. Og tar unge mennene kom inn, og funno henne deia, og bærande henne fram, gjæra av henne tja manni hennara. Og mykje løtte kom på alla kyrkjuna, og på så mange som hørte hesar loter. Til skulle paven dans som hava viring og respekt for Guds åre. Brøydet førske King James, må Gud så drepa til knoppa stegi,
Hvor skriver jeg det her? Ja, men det tror jeg at det er ganger sjøen for søgnen hvordan folk er. Det er ganger respekt for versen og kjønne mannen. Alt det som Shakespeare skriver i, heldur du nekka slipper å brøyta det? Heldur du man kan brøyta det? Det slipper ingen å brøyta det. Og det er således vi sa noen at gjer man det, så skal det øyta en annen utgave. Så er det en nøytumans gjørd utgave. Og hun dør alltid. Så er det det tror jeg det slags gjøre. Til at den klassiske, hun lever alltid langere. Til den originala. Til den originala. Og King James-bibelen, hun er den originala. Hun lever enn og dør ikke. Jeg ser her, som selger seg selv var, du varst, reklamerer for seg selv og alt det her. Og alt ganger ut, reklamerer jeg opp, og selger vi søl og triksen. Det er dødja. King James-bibelen vil slett ikke oppreklamere til noe som helst. Hun er stendig bare her, og hun lever bedre og langere enn alle hinner. Nei, til jeg tror at jeg vet hvordan folk er, til tog jeg gjørst at her, skriver at her, oi her. At det gjør ikke lov til det, og gjørst du det, så har vi begge god til dripet det. Så at ånden gjør det. Og det kan bare være en kavhøyen devil som finner på det. Ja, men han som gjør slukt er en kavhøyen devil. Du har slett lov til det. Alt det som Christian Oswald Wider skriver i sagaen og alt det. Heldur du nekka skal fære brøyta til og jeg hadde for tungt jokken å lese. Nei, det var sånn han skriver i. Og det er hans versk. Det slipper ånden å brøyta det. Og sånn er det vi føresko King James, det slipper ånden å brøyta det. Det er ikke myndelaget til å brøyta det. Gjerst du det, så brøyter du, så gjerst du det inn av verset til en øren. Du ganger ut marsk, du er slett ikke myndelaget til det. Jeg arbeidde i et halvt år, jeg tok teksten til Dahl inn, og lurte etter King James, og brøyte den teksten imot til King James. Det arbeidde vi i et halvt år. Og en større part av Bibelen gjør det. Men så sa jeg til at jeg kom omgående at være nær King James. Så fikk jeg til røyene fra Imsun, og en av Bibel-rastevne i Kolding i 2008. Jeg tog King James trolig han, setning for setning, år for år. Og så begynner jeg på det. Og tog hun en fullkomlig opprunalig tøying. Sjåan det har vi skått og hinna på Bibelen her. Ra først med vittar, men jeg har tøyt King James. Og det har vi løyve til. Det er ikke patent på henne. Hun er utan copyright. Og først King James er også utan copyright. Altså, du betaler mer enn ikke for at prenta henne, men prenta du henne, så skal du prenta henne akkurat som hun er. Slipper ikke brøyde et år her. Ikke komme. Ikke komme, gjerst du det, så man godtaler anden så drepa det. Du har ikke hva det sier. Det vil si at gjerst du det medvida, og i frekhøyd, man drepa det på steg. Eller gjør det sjukan. Takk av løyvi av der. Eller gjør ikke hvor du erst. Om du så er familie med meg, det må lykka fort. Jeg har ångar respekt for familie. Jeg har ångar respekt for vin og kjennskap. Det skal alltid være dundrande under Guds åre. Det skal bodja seg for Guds åre. Guds åre skal standa. Om så alt annet fyr. Ja. Det er det. Et maler roi og Ingolf er reine, for du ikke at køyre tru penselstråk av træt ui. Etla du sørst til at
maleri øyre vende handa vi, men jeg halde det skal vende handa vi. Men da var det bedre handa vi. Og så underskriften et liene, du varst, så vende det øvut. Til et misbruk av hans verskje. Og det har du ikke lov til. Du har ikke lov til å gjøre slutt. Og nå vet jeg ikke, det kan godt være at kyrkjan heldur seg, ja, heter salmar tja kyrkjan, vet hava lov til at det heter okkara. Så sier bare godt vi tykkun øya som salmabøkene her. Jeg leser ikke jo sånn. Du tvarla trusja salmar og her, platt jeg geng kyrkju fyr, men her geng ikke langer. Jeg har ikke djeva mig under nekkan prest til. Jeg har en prest, og det Herren Jesus Kristus. Og ta jeg har breibrøding, så har vi hus. Vi har en glas av rebenasaft og en bremmåla. Her som jeg leser 4 Korinter 11. 23 og ut til 32. Samma vi onkel brauere. Så som minnes til Herrens bor, Herrens deia og hans opprørsning. Halleluja. Ja. Og jeg omgang prest, jeg bruker noen prest til å gjøre det for meg. Jeg vil ikke. Og en prest som aller helst ofrelstor, det har jeg ikke bruk for det. Ikke en eia. Nei, om så kyrkjan hever valgt til at her, om så det skulle være så ivestøyt i, at Michael Ritchie hever givet kyrkjene lov til å brøyta sine salmer, det er ivest i alvorlig i. Men öll mun samtøy og ettertøyen skal vite til at jeg har ikke givet lov til at de brøyta 8 komma i førske King James. Ikke 8. Så vite de til om de bruker henne eller ikke til fullstendig opp til tikkun. Til opp til tikkun. Og jeg vil passe vel på ikke å få en nevnt rundt om førske King James, og det skal da aldri bli veldur. Aldri. Jeg utnevner en person at jeg var avbyrd av henne om jeg skulle dø og så videre. Og det har vi gjort. Og skulle det ha hendt at jeg miste allit av 2 personer, ja, så har jeg sagt, hva skal jeg gjøre det til en annan? Jeg har fullmakt i det slunch som er livet, og ta i ferdig henne, ta for en personer, myndløyga til at verja det, men ikke å brøyta 8 øyneste 8 ting. Ikke utan jeg giver lov til det. Kvoi? En god gav mer at tøya føreske King James. Og tog han ikke vet å gjøre det. Det tog. Tog har vi myndløkka til å si at det. Så er vi avbyrd i for føreske King James under gode. Jeg vet at hun er Guds ord. Om du ikke varst det, det er et problem at du ikke varst det. Det er et problem at du ikke varst det. Eller ikke hever årstu til at kjennast vitt det. Det er et problem. Det er ikke en sjøy. Det brøyder ikke med. Det brøyder ikke mye støv i for tingene. Ja. Når hun er rettlysen, Nya testamentet 16 ferir, eller 18, eller for 16, og Gamla testamentet mittler 15 og 16, halvt 16 øysene. Er vi i Gamla testamentet 18 nu. Og hon er som hun skal være. Nå kommer første prenting, andre prenting kommer om 2-3 år. Om okkurs løyte pikkelute ting her og der verer funposa, det kan godt være. Til neste prenting, det får man å sutja. Men hon er største kommet opp på plass nå. Og den versjonen som stendur til alt tøy, til øyne hver tøy, den nødjaste.
av førske King James. Fyrir mer altså, heldig tog av vera til røyna mål og pukk, så kan du halde det. Jeg lurer ikke etter noen året som du hører å si, eller heldig ikke jeg suttja det. Eller ikke jeg suttja det. Utan du vi kjenner King James som Guds år og gjev de under henne. Som Guds øynasta og haksta myndeløyga av gjør. Guds år, King James Bibelen. Ja. Hon har vært tøtt, rønt og ratt, punktligane, år for år, setning at setning, til først. Og hon lykka, som enska. Ta i nu enska King James fullkomlig røyn og feilafrøy, og hever stegi utan prekvejan feil og 400 år, hon Guds år av enskon. Og jeg skiljer til fullnar. Jeg skiljer til fullnar. Og jeg har tøtt til først. Ja, men så Guds år kommet til først. Ur enskon King James. Ja. Og hon stender at de røtte teksten, og Dahl og Victor tar av tøtt for kjæresteteksten her. King James stender at de røtte, Dahl og Victor har tøtt alexanderska tekster. Og Josef Kittels av Gamla testamentet. Biblia hebraika, Stuttgart. King James tog gjerne tøtt masoretska teksten til Ben Chaim fra 1500-tallet til den røyne rette teksteren. Han tog det tør. Til den rette teksteren. Og førske King James en fullkomlig punktlig og rødt og røyn tøying av enske King James. Han kommer ikke, Bibelen kommer ikke nærre. Det første omkant er bedre Bibel av førske enn førske King James. Det har vært mye hjärsta. Hva tøyt hjärsta ikke vil suttje, eller virkjenne, eller flenne, eller whatever, til opp til tøyen. Men pilka vi ena, det slapp du ikke. Så dreper gode. Gjør vel. Så får jeg døra prøva. Jeg pilka. Det var ikke. Så får jeg dette få ilt i hjärsta. Og så får jeg dette hokna nye, hva det? Hva feilar? Så faller dette knø og ber god om fyrirkjøving. Så forsvinner stinkeren. Ber det ikke om fyrirkjøving, må da så får jeg svør tvart til jøkken til hjärsta, og mot et støyn hamrande dodja. Og Jesu Kristi døra bara navnet. Amen, amen og amen. Hva heldig du om at her, Michael? Hva heldig du? Nei. Jeg vet ikke hva kommer verden til. Hva bytla der seg inn? Lorstenda klottar. Ja, det kan det der. Lorstenda. Kavhåtner, drumpar og klottar. Fettlur enn öll verden fra. Ja. Det man jo bestemt være. Ta i kyrkjan løyver humanistuna komme inn og brøyta salmanar som tåsa om ulven fra Johannes 20 og om til at halda okkom fast innen kja ser så verden fettel fra. Så kommer humanister og brøyta til så verden fettel mer fra. Brøyta det til å sette mennesker i fokus, og i stedet for at hava god i fokus, og i sentrum. Så er det som Michael heier, og i sunne solmon. Halt du mer nær så verden fettel fra. Men jeg ser kavøyden og enda tøyer kloddaner som brøyda salmanar, tar setta mennesker i sentrum. Du tar mannsløgjande lorstendar. Tar humanister som setta mennesker i sentrum. Hvis jeg blir vi så alt svitja med og mot. Det var ikke det gamla. Nei, det var godt
i mine, i middeplen, og måste du halda mer fast at det ikke fattelig, om så at henne fattelig, halt mer fast at det ikke fattelig. Det var det som Michael ikke. At han forstanda det slett ikke. Du kjenner slett ikke godt. Jeg vet da vel du kjenner ikke godt. Her som er vel kjent godt. Og sånn hans Jesus Krist. Ja. Kanskje husfrygg og hans øysene. Det er visst ikke oi. Gjør så vel. Ta øveta ut i høyla er til at folk heldur med vera rævelian og frekkan. Øylian, for jeg sier slukt. Nei. Jeg sier hatt og har vi allan ratten av mina røyju. Jeg sier hatt for jeg verja Bibelna som jeg har tøyt, just så som hon er tøyt. Du vet, jeg har tøyt den under gode, og jeg har løyta og bi, og jeg har bi kvann morgen og en halvan timme trykkvarter, Arne har tøyt, for en oppland 6, kvann morgen i 8 år. Jeg var ikke lett når nekra kloddar kom og pilka ved her. Ongan tøy. Og det skal simpelthen ikke henta. Det skulle alle vite at det gjør det ikke. Og møgn jeg så hans i årene her, jeg møgn deg. Jeg møgn deg. Hadde for jeg gardera meg 100% at det ikke hender. Ja. Det tror jeg de elsker Guds ord. Og de rævel jo, som de sier. Det er halda med vera så rævel, men de rævel jo. Det er de som finner passåret. Det er de som er rævelig. Helt gyselig, fruktelig, rævelig folk. Bort skamma seg av. Du, det var ikke rett til det her. Det var ikke rett til det her. Nei, det er det. Så nu har vi tås om salmer, og jeg har tås om Shakespeare og Ingvar Reine. Jeg bruker slik dømer som det. Men hese ja, og Christian Osvald videre, men de tingene er så rævelig lagre enn hva Bibelen er. Bibelen er øyneste høyleie bøkene gjørende. Og jeg har tøytene rett. Så du, kom det nekrande her til at en nevnt sett i først King James, så kom du innsnukte jesuitter sitt her, avfrelste prester, og folkekyrkje og kyrkjeraslimer, som brøyda salmene som ikke er riktig, og så hadde derfor jeg pilka vi først King James, at nå er deier, til Fernheim. Og det skal ikke hente. Og det trykker meg for at det ikke henter. Ja, så skal hun negveldig være spottet og faktisk ikke brukt. Så du, om folk bruker henne eller ikke, det er fullstendig opp til deg. Min oppgave til er å gjøre dem Guds ord, og gjøre det rett, under gode. Og nå får jeg henne i en container, tar sendt henne, og det er faktisk. Ja, Anna går fortsatt et det, og det er mannadag. Send etter containeren, han kommer omvis Hirschhals og så til farger. Binder han ikke containeren. Ja. Og ja. Og så gjør vi falskjett her, og i påskassan. Alla påskassar fargen. Og så har vi gjort mot. Jeg vil ikke reklamere noe som helst. Jeg vil ikke halda 4 lestere i Løkshøtl og mentene hos noen fokla 4 og smigra for folk. Det gjør jeg slett ikke. Ikke en jeia. Hvor jeg ikke gjør det, ja? Jeg vet at Bibelen er ikke bruk for det. Jeg vet at hele anden sier folk uttar i hjertet
hatt den rätta. Hatt bøtjen. Jeg vet at hele andre sida av folk. Og jeg trykker ikke på nekka livr, smyg, og alt det her. Så jeg gjør heldur videoer, og uploader det her. Og folk hygger etter av netten, og det har vi gjort i Aravus. Og til det, så kan folk hygge etter tog, og lære sannløygan. Ja. Og så får det i Bibelen. Så leser det øyene hvis de vilja. Og jeg lydde jo at Heilig Anden sier om hattebøtjen. Det gjør han.